Kjolapp alle sammen, og hjertelig velkommen til en liten Fartcraft-test. Vi har en ny beta-versjon, nå skal vi teste spillet 3, 2, 1 der. Dette er en testversjon av spillet som ligger ute nå, som 3, du kan 2, prøve. 1, der. Det er en link i beskrivelsen til deg. Sjekk det ut nå, og så har vi lyst på deres tilbakemeldinger. Jonas, er du først? Ja, 3, 2, 1 der. Nei! Ok. Ja, der. Please play. Please play. Hva bruker jeg da? Musa, jeg kan velge karakter for deg. Hvem vil du spille? Jeg spiller som deg, du spiller som meg. Karakterer. Jeg spiller som deg, du spiller som meg. Ok, er det greit? Ja. Du kan bruke spacebaren også. Åh. Jeg ser ganske lur ut. Det er ganske bra, da. Det er digge stemme det er da! Fantastisk stemme. Det kan jo at det ikke er ekte her da. Jo, det er ekte. Åh, så mye bra prompt. Åh, det er bra prompt. Husk at jeg har laget prompten her. Åh, jeg! Og du, og du. Åh, jeg. Jeg går for å vare så lenge som mulig da, ikke for å ha så høy nok score. Ja, fordi dette må du vise til seerne, at man kan trykke flere ganger. Åh, nesten er prompt. Man kan trykke flere ganger per. Gjør det nå på neste. Hei. Åh, ikke trykk. Det er elbil. Jeg kan ikke si det til meg. Ja, nå må du holde inn for å overleve. Ja. Det kommer sånn spennende musikk når man holder på å tape. Nå pusher jeg grensene. Nei! Hva er galt med deg, gutt? Hva har du egentlig etter? Skolekritt? Lukter det vondt av prompen enn han spiser skolekritt? Kanskje. Tydeligvis. Nå har vi ikke fått lagt inn highscore-systemet i denne beta-testen. Så nå, hvor mye poeng fikk du? 27, tror jeg? Ja, men jeg trykket, jeg holdt inne hver gang. Ja, jeg skal vise en gang at man kan gjøre det, fordi vi trenger disse tilbakemeldinger her. Ja, du må skal jeg spille meg, som da. Jonas. Fordi se nå. Ikke sant, der fikk jeg 3 poeng på 1 kjøretøy. Syns du at det skal være sånn? Eller skal man få 1 poeng hver gang? Fordi det er en avveining da, når man holder inne, så får man mer, så får man sluppet mer gass ut. Ja. Så det er jo en strategisk vurdering man må ta. Men hva synes dere? Er det bra? At det er sånn som det er nå, eller videre at vi skal endre det? Hva annet var det vi... Jeg synes det burde endres til sekunder, ja. Det måler jo rett og slett. Ja. Det kan vi gjøre. Eller kanskje de teller sekunder og promper. Sekunder feast. Nei, det... Jeg venter på... Men jeg må få en til, det var vanskeligere. Jeg vil ha en til. Det var ikke vanskeligere for deg. Jo, jeg hadde flere elbiler og fly og sånn. Neida. Dette er siste runde, men kjære seere, sjekk ut dette spillet i beskrivelsen. Og det funker på mobil, det funker på tablet, det funker på PC. Bare gå inn på adressen her, så kan dere spille det der. Men det vi trenger fra dere er tilbakemeldinger. Hva syns dere? Munnen til hjernen må kanskje fikses litt på. Syns du ikke den var fin? Nei. Den er stygg i munnen. What does the fuck say? Ding, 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 ding. Erna står og synger på busshållplassen. Ja. Men hvis dere opplever noen problemer med spillet, så setter vi veldig pris på om dere kommenterer og sier hva dere spiller på. Ja, det har vært veldig bra. Er det på mobil? Er det på Android? Er det på iPhone? Er det på PC? Og hva var det som gikk gærent? Så da lager vi lager på en måte det her sammen, ved at dere hjelper oss å si hva som går gærent. Ja, ja, ikke sant? Oi! Nei! Erna fikk dritt i hele trynet en gang. Du er mye flinkere enn meg i det her. Jeg er mye bedre enn det. Skal jeg bevise det? Ok, jeg tar en til da. Og for dere, de av dere som så på... Jeg får være meg selv! De av dere som så på den første videoen om grafikken og sånn. Eller den andre videoen hvor vi viste grafikken. Dere husker jo at det var en sånn cyber-fart-mode. Hvis man kom ganske langt, den er ikke testen her lenger da. Nei, den var lov å si. Ikke enda. Nei! Det der er det verste jeg har hørt i hele mitt liv. Du har sparken! Takk for nå, folkens! Sjekk ut spillet, få høre hva dere syns, og del det med alle vennene deres. Ha det bra! Ha det bra.